Hvis du vil at de skal vinne, så er budskapet fra ekspertene ikke gjør noen ting. Altså, det er greit å spille gitar, men fy faen. Vi står over for et mobilt en mobil sender. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Anyway, jeg vil snakke litt om RTV, jeg mener går ut og hender. Arvid Helgeland er interessant, han var ansvarlig for RTV, og Arvid Helgeland, jeg virkelig beundrer den karen på grunn av det er enormt vanskelig å gjøre hva han gjør. Jeg vet ikke hvor mye støtte han har fått, jeg tror han har gjort det alt på ham selv, og det er enormt vanskelig å gjøre å ha en stasjon. Jeg mener, det er enormt vanskelig. Jeg kan arbeide 12 timer dagen, 7 dager i uken. Og hver eneste gang jeg ser det, jeg vet i Norge, besøkte han, you know, han er trøtt på grunn av overarbeid for meg. Og jeg har vært i mange steder og har en stasjon slik, alene og dirigere den er enormt vanskelig. Og Arle Helgeland og Endre Sanne, de bryter alle lover. De gjør noe som egentlig er mulig å gjøre. Og de fungerer, for det fungerer. Det er onsdag 3. februar. For 24 år siden, klokka 8.30, da mistet meg og Endre alt. Absolutt alt. Da ble sendingene til vår lokalstasjon RTV stoppet. Og siden har vi ikke gjort noe annet enn arbeid for å få den tilbake. Vi har en aktiv søknad inne om å få drive med etersendt lokal-TV i Stavanger. Den er ikke avslått, men den er heller ikke innvilget. I Norge får du ikke konsesjon til å drive med etersendt radio og TV. Det er helt utrolig, for menneskerettighetsartikkelens erklæring 19 sier helt klart at hvis det skal være ytringsfrihet, så skal alle som har lyst til det kunne drive sin egen radio- og TV-stasjon. Ellers er det ikke ytringsfrihet, og i Norge er det ikke ytringsfrihet. Denne dagen hadde vi avtalt med TV Vest, som var den stasjonen som tilrøver seg ved hjelp av blant annet korrupsjon, vår konsesjon. Og avtalen var at sendingen skulle pågå frem til klokka 18 den dagen. Utover dagen etter klokka 9 begynte programmer som vi aldri hadde sendt før, altså alt de siste 9 timene var spesialprodusert for å takke for også for å ta farvel med Stavanger-publikummet. Med mange klipp fra begivenheter og kunst- og kulturutstillinger, happenings, som for eksempel sentrumsløpene. Ja, klipp fra alt det forskjellige vi hadde sendt. Før vi begynte med dette, sendte vi en del kristne programmer som på en måte var blitt litt hopet opp, som gjorde at vi følte at det var greit å ha fått sendt dem. Så det gjorde vi på slutten. Så det som ble det siste som ble sendt, det var faktisk et kristent program på vår kanal.
som ikke nettopp var en kristen kanal. Men vi hadde et veldig godt forhold til alle byens, skal vi si, normale menigheter. Selvsagt ikke til sånne ting som Smiths venner og Jehovas vittner og sånne ekstremiteter. Men evangeliesenter hadde vi et svært bra forhold til. Selv om vi av og til synes at karismatiske menigheter er litt ytterliggående de også. Men nå skal vi ikke diskutere religion i dag, vi skal bare diskutere ytringsfrihet. Jeg tror ikke engang vi skal nevne koronaviruset. Dere ser på det som blir den absolutt siste kaffebloggen noensinne, så velkommen til den. Vi skal nå se altså, sånn som sendingen vår ble avbrutt av TV Vest, 8,5 timer før avtalt tid. Og jeg har mine mistanker om hvem som gjorde det. Men det er ikke nødvendig å si her nå. Bare for å avklare det, jeg er temmelig sikker på at det ikke var Fjokstad som gjorde det. For utrolig nok, selv om han jobbte for TV Vest, så var han på vår side. Men de hadde jo en redaktør som er mest kjent som var damefotballtrener. Hvilken stor ære. Mine mistanker går mot han, men jeg vil ikke konkludere med hvem jeg tror at gjorde det, selv om jeg har en mistenkt. Ja, de programmene som var ment å sendes, de har jeg ikke kopi av engang, for de kassetterne de sto jo i sendemaskinene og var programmert av Q-staren til å bli avviklet i løpet av de 9 timene. Og jeg har ikke et opptak av dem, ellers hadde det vært veldig interessant å kunne lagt det ut på nettet, som de, det avskjedsprogrammet vi aldri fikk sendt. Dere skal også få se, ja, det må jo bli et utdrag av et lengre, en lengre video fra Erling Lea og Kirkomatic. De snakker vel i nesten 4 timer, og det tror jeg ikke har kapasitet til å få lagt inn i redigeringsprogrammet mitt en gang. Men se, hvis jeg klipper det ned til rundt 2 timer, så tror jeg har fått med det som, eller kanskje enda kortere, jeg får se etter hvert så jeg klipper. Erling Lea, når du ser at jeg har klippet i det, så er det ikke på grunn av at det var noen ting av det du sa, så egentlig skulle vært klippet vekk. Jeg synes det var veldig bra alt sammen. Så jeg kommer til å legge ut det hele på en kanal som heter Norsk Radio og TV Historie. Og der kommer jeg til å fortsette å publisere nettopp det, Norsk Radio og TV Historie. Der ligger noen videoer der allerede. En del av de er kun i 380-oppløsning, og har den samme dårlige kvaliteten som mye av det andre dessverre har. Men jeg skal forsøke å restaurere de filene best mulig, og få lagt opp, ut oppgraderte versjoner. I tillegg til at jeg gjerne kommer til å lage en annen blogg om tema også. Og i den grad jeg gjør det, så heter jo Kaffebloggens hovedkanal, den heter jo egentlig opprinnelig, så heter den jo LTVs radio- og TV-historiske blogg. Det var jo et nødvendig onde som gjorde det nødvendig å gjøre den om til LTVs Kaffebloggen med radio- og TV-historisk blogg. Jeg kommer vel til å, i den grad jeg lager blogger, presentere de på den kanalen også. Når det gjelder sånne ting som liv i Spania, i den grad jeg lager sånn prateblogger om det,
så vil det komme på en kanal som heter Spania Nytt. Og ellers, når vi er på tur, eller bare går rundt og filmer her i distriktet, eller hvis det mot formodning skulle skje et arrangement, det gjør det jo ikke nå så det er korona, så vil det bli lagt ut på en kanal som heter Spania-bloggen. Værblogger, det blir det jo hver dag, og det kommer jo da på den vanlige kanalen ETV Kjempo. Merida, er det vel den heter. Ja, dere vet jo om den kanalen, den har jo eksistert i en evighet. Men der blir det altså bare korte værenslag, enten det nå er bare herifra, eller normalt så vil det vel være i Stavanger og Strømmen, og forhåpentligvis om ikke så lenge, og fra San Miguel de Salinas. Jeg kommer ikke til å gjøre det sånn som vi gjorde med værbloggen for lenge siden. Da var det jo en aktiv nordlending med, som leverte innslag fra sitt distrikt, og delte den bloggen så mye at han jo fikk faktisk flere hundre seere. Da lagde jeg veldig fine grafikk med temperatur og værprognoser for de nærmeste 14 dagene i en etter datidens helt imponerende grafisk kvalitet. Og fremdeles når jeg ser på NRK-trollet sine grafiske presentasjoner av været fremover, så er ikke de i nærheten til å være like fine. Så det jeg får ifra en app som jeg, siden jeg ikke bruker den lenger, heller ikke abonnerer på. Men jeg kunne jo ha gjort det, for det koster ikke så forferdelig mye i året å få disse herne værdataene ifra hele verden. Men det kommer altså ikke til å bli med. Det blir bare været i den formen dere har gjerne sett det i kaffebloggen, som blir på værbloggkanalen. Ellers er det ikke stort mer å si. Endre og meg har tenkt oss ut på en kjøretur. Og da tenkte vi å snakke litt om hvordan det føles å bli fratatt alt. Jeg vet ikke om det er noen som forstår det, hvordan det virkelig er å bli fratatt alt av en politiker. Altså, du driver en butikk som går rimelig bra. Altså, vi tjente jo ikke penger på grunn av at vi hadde investert så vanvittig mye penger i teknisk utstyr. Men det fikk vi betalt ned de månedlige avdragene på, og hadde fremdeles penger til salt i grøten. Så, og vi var i ferd med å få betalt ned utstyr, og da ville vi jo også ha begynt å tjene penger, sånn at vi kunne begynne å betale lønn til medarbeiderne. Det var jo, ja, det var meningen det, å begynne å betale lønn. Noe hverken Hansien eller Tom eller Grete fikk da. De fikk lov å gjøre litt butikk i butikken, sånn at de hadde til salte. En overdrev litt det der med butikk i butikken, men jeg har jo tilgitt den lenge for det. Siden for det er da, og har vel egentlig ikke til hensikt å si hva han heter. Jeg var glad for hans innsats, og jeg tror du forstår hvem du er, for jeg vet du ser kaffe i bloggen. Jeg var veldig glad for det arbeidet du også gjorde. Og du er enig selv at det ble gjort litt for mye butikk i butikken. Men jeg skal ikke nevne navnet ditt. For du var nå tross alt en av de gode. Hvem de onde er, det tror jeg at vi kommer til å snakke litt om når vi kjører. Det faller vel naturlig. Hva tid det blir lagt blogger på Spania-bloggen, det avhenger jo veldig mye av været som foreløpig ikke ser ut å bli noe særlig godt. Altså, vi må jo nesten ha noe å filme før vi kan lage en blogg. Og det er ingenting å filme.
Det er derfor at kaffebloggen har hatt litt manges mening, og jeg er veldig enig. Litt for mye klipp fra nyhetssendinger. Men noe må jo tiden fylles med. For vi kan som sagt ikke gå ut og lage noen som helst form for reportasjer. Og det å gå i gader her, altså, til og med det synes jeg er skummelt. Du kommer veldig nær folk. Og er det noe jeg ikke vil, så er det nettopp det å komme nær folk. Ikke engang med maske har jeg lyst til å komme nær folk. For plutselig så kommer det en sånn hensynsløset jogger eller syklist uten maske. De fleste er nå flinke og bruker maske når de både jogger og sykler, men ikke alle. Og de kan komme så brått på. Og hvis de da hoster, så vil det kunne komme koronavirus på utsiden av min maske. Når sånt har skjedd, så pleier jeg jo ta den masken av og stappe den i en plastikkpose jeg har i lommen. Og så, hvis det er en vaskbar maske, hiver den rett i vaskemaskinen. Men jeg har begynt å bruke disse her 95-maskene nå. De er jo ikke vaskbare, og de er svært kostbare. Og de er enda sikrere enn de vaskbare tøymaskene. Jeg har jo også denne type engangsmasker som dere kjenner. Eller, jeg vet ikke hvor mye dere kjenner til masker i Norge i det hele tatt. Jeg er helt sjokkert når jeg ser at NRK-reportere går rundt og intervjuer folk. Altså, hverken intervjueren eller intervjuobjektet bruker masker. Jeg synes det er helt skremmende å se på. Men Norge er jo verdensmester i korona. Å lese kommentarer fra i går, det kan dere gjøre de som vil. Jeg vil ikke, for jeg ser at det er bare en fortsettelse av den der uendelige nettmobbingen som jeg har blitt utsatt for svært lenge. Jeg trodde en stund at noe av det var morsomt ment. Ragnar Kisten skrev en tekst til en sang han hadde kalt «Intet nytt under parabolen». Jeg synes han var morsom, men basert på at jeg aldri fikk noen respons på min kommentar til hans innlegg, så skjønner jeg jo at den teksten egentlig var ment dypt fornærmende. Så tusen takk for den fornærmelsen, Ragnar Kisten. Og ja, det er ikke lett å forstå at alt som har blitt skrevet der er ironi. Det er regelrett nettmobbing. Og derfor har jeg også sluttet å bruke Facebook. Jeg illustrerte i går hva slags useriøse kommentarer du får på et helt uangripelig innlegg. Jeg er helt garantert at årsaken til at vi bare sitter og krangler nå, det er Donald Trump. Det å krangle og rakke ned på hverandre, skjelle hverandre ut, har blitt normalen i stedet for vanlig god folkeskikk. Så er det Trumps oppførsel som har blitt normalen. Og det tyder veldig dårlig for hele verden. Og før vi ser disse her med siste minutten av den aller siste sendingen vår, så får vi si at det er noen som har anklagt meg for å være Biden-fan. Ja, visst er jeg Biden-fan. Men ikke nå lenger, for nå er Trump gått av. Nå er ikke Biden lenger noe stjerne. For han har gjort jobben sin. Nei, Biden, han er alt for konservative for meg. Dessuten så er han svært gammel. Burde aldri ha vært presidentkandidat. Nei, hadde det vært han med vantene, Bernie Sanders, som hadde vunnet nominasjonen, så hadde de hatt en god kandidat, men så sannsynligvis så er det Trump som hadde vunnet da. Så det er jo et veldig problematisk det der. For det er jo tross alt en fordel at
demokraterna nu har tagit presidentskapet. Vicepresident Harris har ju varit en väldigt tuff och inte speciellt hygglig kvinna. Hon har dömt så många som inte har gjort något värre än att röka eller distribuera eller dyrka hamp. Och dömt till det långa fängelsestraffet. Nu har hon tatt til ved. Hun har jo sagt offentligt at det første hun vil prøve å jobbe for, i den grad en vicepresident kan jobbe for noen ting som helst, for det kan de strengt at de ikke gjør, for å få legalisert medisinsk cannabis over hele USA, i alle stater, til og med i New Mexico, absolutt over det hele. Men det vil nok ta litt tid, for hun må jo da bli president. Og foreløpig så ser jo Biden ut å være i relativt bra form da, til å være så gammel som han er. Når det gjelder alder, så har jeg ifølge statistikken i min familie maksimalt 12 år igjen å leve. Det er det maksimale. Men jeg vet at hvis jeg får koronavirus, så kommer jeg til å dø på flekken. Jeg har ingen mulighet til å overleve det. De fleste går rundt der og sier, ja, men vi kjenner jo ingen. Vi har aldri hørt om noen som har dødd av koronavirus. Ja, da har dere ikke fulgt godt nok med på nyhetene. Men jeg trenger ikke fylle med på nyhetene engang. Det er en god del måneder siden. Det var en gang i høst. Jeg fikk meldingen om at det er en som jeg vil betrakte som en venn av meg. Selv om jeg aldri traff han i noe særlig grad andre plasser enn på karaokebaren. Det hendte det også. Det hendte at jeg hadde jo nummer hans på WhatsApp, at vi avtalte å treffes andre plasser, for det var en riktig hyggelig mann. Han døde av koronavirus. Litt senere så dør en person som jeg vet veldig godt hvem jeg er. Jeg har vel aldri hatt noe direkte vennskapelig forbindelse med han, men det er sånn at hver gang jeg traff han, så var det sånn at vi hilste på hverandre. Og for å si det så, han visste hva jeg skulle ha, så jeg trengte aldri bestille noen ting når vi gikk der, og alt ble ja, servert sånn som vi ville ha. Men en venn var han vel strengt tatt ikke. Men jeg synes jo at det var trist å høre at han også var død av koronavirus. Og for et par dager siden så dør enda en person som jeg har sunget mye karaoke med. Som ikke var så god venn med som den første av karaoke-sangerne som døde. Men det er også en virkelig ok person som likte godt å synge spanske sanger sammen med meg på scenen som har stått flere ganger. På scenen, close opp til hverandre, sånn som du kunne gjøre før koronaen kom. Så den situasjonen vi har havnet her i kaffebloggen, den er jo da ikke bare Trump sin feil, for det er han som skapte iskalle, mobbete, ubehagelige debattklima som bedrives alle plasser, på alle plattformer. Og Facebook er et så grotesk tilfelle at jeg kommer aldri til å bruke Facebook igjen. Jeg har drevet publisert linker til kaffebloggen der. Jeg tror vi ikke gjort det med de siste videoene, det er derfor de har så få seere. For bare det å publisere dem på Facebook, ifølge statistikkverktøyet så står det for cirka 90% av visningene, de kommer da ifra Facebook. For de som måtte ha interesse av det, kan jeg bare opplyse at når du ser en video på Facebook, så ser du ikke kommentarer. Du ser ikke at det er kommentarer. Det er derfor jeg har drevet og lest kommentarer, for at Facebook-publikummet også skulle få med seg litt av debatten i kommentarfeltet.
Så andre kommentarer som jeg ikke har lest, er det ingen på Facebook som har fått med seg. Når det gjelder Twitter, det er ikke noen støtte til Donald Trump, men jeg slutter altså å publisere på Twitter den dagen de gikk ut og sa at de hadde blokkert kontoen til Trump. Dertil de drev og skrev advarsler om at dette var uriktig innhold. Det kan jo diskutere hvor bra det også er da, at en plattform begynner å vurdere det. Men dertil de sensurerer den amerikanske presidenten, det er helt utilgivelig uansett hva slags drittsekk som er president. Så derfor bruker jeg ikke Twitter. Og det har jo også ført til et betydelig fall i antall visninger. For Twitter sto også for en svært stor andel, ja, praktisk talt resten, fordi at det søk på YouTube, jeg tror det sto for mindre enn 1% som ser videoene direkte på YouTube. Men alt det er historie. Kaffebloggen blir jo i dag, som sagt, nedlagt, endelig nedlagt på samme dagen som vi har 24 års jubileum for TV Vests kupp av vår TV-stasjon. Nå kommer de siste minuttene, og så skal vi gå endre ut på kjøretur og diskutere litt om hvordan det føles å bli fratatt absolutt alt. Mitt navn er Arild Helgeland. Jeg har vært redaktør for ETV i 5,5 år, og dette er min siste dag som redaktør. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Det er ikke noe vi på noen som helst måte har valgt. Vi blir tvungne til å innstille våre sendinger. Vi ville gjerne fortsatt å sende de programmene vi har blitt kjent for all fremtid. Men nå blir vi tvungne til å innstille våre sendinger. Det kan du som ser på være med å forhindre med å sende oss støtteerklæringer. Du tar et postkort eller et brev, så skriver du «Jeg støtter ETV», og så sender du det i posten til oss. Det er ETV Nedre Blåsenborg 34013 Stavanger. Og du kan også samle inn underskrifter, lage til en underskriftsliste, samle inn underskrifter i foreningen, i klubben, i menigheten, på skolen, på jobben. Jo flere underskrifter vi får til støtte for vår virksomhet, jo større sjanse er det for at vi kan komme tilbake noenlunde raskt. Og det er aldri for sent å sende støtte. For der vi nå slutter sendingene, så tar vi gjerne imot støtte om både 1 og 2 uker, og både 1, 2 og 3 måneder for den slags skyld. Så bare fortsett å sende støttebrevene til oss. Og det jeg skal si nå, det hadde jeg egentlig ikke tenkt å si, men etter en lang samtale med en seer på telefonen i går, så ja, da lovte jeg å si det, sånn at det da er det ikke noe vei utenom. Nå må jeg ikke si det jeg har lov til å si. Jeg skal bare først poengtere at det viktigste er støttebrevene. Altså det er underskriften din som er viktigst. Men en annen ting er at vi har jo drevet ETV for egne penger i 5,5 år. Vi har hatt en del reklameinntekter. De har dekket ca. halvparten av driftsutgiftene. Den andre halvparten har vi betalt selv av egne midler. Og vi har faktisk klart å ende opp med litt gjeld. En gjeld som vi skulle betalt ned med hjelp av inntektene utover våren og sommeren. Men siden det nå er slutt, så får vi aldri inn disse pengene. Så vi sitter med en gjeld vi kommer til å merke resten av livet for å ha drevet ETV. Det var ikke helt meningen.
Så hvis du har mulighet til å støtte oss med noen kroner, det var det jeg lovte den seeren som ringte i går og si, at vi trenger faktisk litt kronasjestøtte også for å bli kvitt gjelden, sånn at vi kan raskere bli i stand til å komme tilbake. Som sagt, hvis du er i stand til å støtte oss med noen kroner, så har vi konto i postbanken, og kontonummeret er 0539 389 7238. For det hadde jo vært herlig å blitt kvitt litt av den gjelden som vi har fått, og som vi nå ikke klarer å bli kvitt, siden vi nå plutselig og uten noe logisk grunn blir tatt av lufta. Men som sagt, det viktigste er underskriftene. Det er først og fremst underskrifter vi trenger. Men som sagt, kan du hjelpe oss med noen kroner, så er ikke det av veien det heller. Men som sagt, underskriftene er viktigst. Send støtteerklæringer, det er det viktigste. Så skal vi gjøre alt som står i vår makt for å fortsette disse sendingene. Vi vet at det er mange som er, ja, jeg vil nesten si avhengige av våre TV-sendinger. Og når vi nå blir tatt av lufta, så er alt du kommer til å få se, det er et videospill. Poker, hvor du må bruke telefonen og et ganske dyrt betalingstelefonnummer for å delta. Det er det som kommer til å erstatte våre sendinger. Da vil jeg bare få lov å takke for oss, på vegne av alle ansatte i ETV, både nå og tidligere. Vi føler at vi har gjort en samfunnsnyttig jobb, og vi skal gjøre alt vi kan for å komme fort tilbake. Og med dette så må vi si takk for oss her ifra Evangeliesenteret TV for denne gang. Vi rekker vel en sang helt på slutten, men før det, Lise og Ludvig, angående det som har vært vårt hovedtema i dagens sending, mobilisering av kristenfolket for kristen TV. Kanskje vi skulle legge hendene våre på disse brevene, og så kan du som ser på også være med og be at det kan lykkes for det kristne TV-arbeidet. Kjære Herre Jesus, vi takker og priser deg. Takk at du har åpnet veien for oss, Herre, så langt. Og vi har fått lov å vært med og brakt evangeliet ut på TV, Herre. Og nå ser du, Jesus, vanskeligheter som har kommet. Men Jesus, takk at du har ikke sagt det siste ordet. Og du er den som virkelig kan åpne kanalene, Jesus. Takk at du skal røre ved hjertene, Herre, til de som styrer og steller også. Og at de da kan gi oss en mulighet til å fortsatt å være på lufta med dette glade budskapet som evangeliet er. Amen. Så har jeg retten til å være din. Og der
mot offentlige sykehus. Institutt for kreftforskning ved Radiumhospitalet slår nå alarm på grunn av manglende kontroll med kreftfarlig kosmetikk i Norge. Instituttet mener rester av det kreftfremkallende stoffet akrylamid ofte finnes i produkter laget i Europa og USA, skriver Bergens Tidende. Statens næringsmiddeltilsyn innrømmer at kontrollen med dette stoffet er dårlig, og har nå tatt kontakt med nabolandene og med vitenskapskomiteen i EU for å kartlegge problemet. Simon Wiesenthal-senteret for oppklaring av nazistiske krigsforbrytelser krever at regjeringen i Schweiz må åpne for innsyn i hemmelige kontoer i landets banker. Ledelsen ved senteret mener dette er nødvendig for å finne ut om kontiene inneholder penger som er stjålet fra jøder. Det var P4-nyhetene, Kjersti Morseth. P4s morgensending gir deg nyheter, aktualiteter, underholdning og mye god musikk. 8:30 Vi er i gang med den siste bordsetningen i dagens radiofrokost i P4. Her kommer Take Six og Ray Charles. If you don't have any art, you're pretty much lost. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé, sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Nå begynner det å stige her oppe. Det begynner å stige. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ja, sånn slutta det for 24 år siden. Jeg vet ikke om det er noen som har opplevd å bli fratatt absolutt alt. Men jeg skal ut på en kjøretur nå, så jeg enda skal snakke litt om det. Men vi kan jo for siste gang her i kaffebloggen se på været til Ove, været i Strømmen. Værbloggen, den kommer jo til å fortsette. Jeg skal få en litt orientering om det helt til slutt. God morgen, det har blitt onsdag, og det er været du hører på nå, ser på nå, skal vi kanskje si, hører på kanskje. Ja, denne onsdagen her blir vel så en vanlig onsdag, og eneste forskjellen er at det skal være masse sol. Det skal være kaldt, cirka en 8 minus på dagen og en 16 minus på natten. Det skal være litt grann av vind fra nord, ikke så forferdelig mye, men han kan i enkelte tilfeller komme opp i en 6-7 meter i sekund. Solen, den får vi se hele dagen, og vil antagelig havne over horisonten sånn cirka en, ja, 16:36 regner med at det er klar å vippe den over. Så ha en riktig god dag, folkens, så snakkes vi i morgen. Hei, hei. Ja, det var Ove med så. Eller kanskje rettere sagt, hørte kanskje. Og ja, vi snakkes i morgen, men husk at det blir bare på Weblog-kanalen. Så du må gå der. Det skal være relativt enkelt å finne. LTV Kjempo Merida. Søker du på det, så skal du klare å finne den. Ja, takk for værrapport. Jeg skal ikke påstå at det er noe drømmevær det vi har her i Merida heller. I dag så var det blitt loft en god del sol, men som vanlig så holder de ikke løftene. Hvis
stedet for så er det vel utsikter til at det kommer til å bli kraftig med reggen, sånn at sånn planer vi hadde om å dra inn til Conalvo og lage en videoblogg blir nok mest sannsynlig så utgår det. Men vi kan jo snakke litt på veien opp til butikken. Det er altså nå 24 år siden vi ble fratatt absolutt alt. Da tok TV Vest over ved hjelp av korrupte politikere, og i bakgrunnen sto jo Stavanger Aftenblad, som jo var... Ja, de var veldig bekymret for annonsinntektene sine. Altså, vi hadde den filosofien at TV-reklame skulle være for alle, så vi priste det relativt lågt. Og det gjorde jo at TV-reklamen ble veldig populært. Og når Stavanger Aftenblad da fikk høre at nei, de ville ikke ha den der dyre helsiden, for de kunne jo få lange tid, nesten et kvartal, med TV-reklame, for det eneste helsiden koster i Stavanger Aftenblad, så ville de heller ha et kvartal med TV-reklame. Det gjorde jo at Stavanger Aftenblad fra første stund var vår første fiende, største fiende. Og du vet, jeg har jo forklart at det er vanvittig mye korrupsjon i Norge. Så Aftenbladet, de rotta seg sammen med politikere for å sikre sine egne inntekter. Ja, som er Rogaland Mediesenter og Gunnar Haugland og Achilles Bedriftsutvikling og Jostein Solan, Stavangers Næringsforening, som også av en eller annen grunn fant ut at de hadde lyst til å betale mye mer for reklamen. For at de måtte jo også betale mye for reklamen i Aftenbladet. Med mindre de fikk kanskje til og med ulovlige rabatter, det vil jeg nesten tro. Uten at jeg har noe bevis for det. Endre, tror du at det er noen av de som ser på her som har opplevd det og som miste absolutt alt de eikte hadde på den måten? Nei, jeg tror ikke det. Var det en god følelse? Nei, det fintes ikke. Er det noe det går an å glemme? Nei, det er ikke så lett. Spesielt ikke de forræderne og løgnerne. Vanskelig å tilgi dem. Nei, hadde det vært en fair kamp, så hadde det vært en annen sak. Men vi vet jo hvor korrupt det hele var. Altså, TV Vest ble jo på mange måter misbrukt som et verktøy for Stavanger Aftenblad til å få konsesjon. For det var jo ikke lenge de drev under TV Vest før det ble til Stavanger Aftenblad TV. Så det er jo nesten bevis på korrupsjonen i seg selv. Nå gikk jo ikke driften av Stavanger Aftenblad TV så veldig godt rent økonomisk da, for det er motsetning til oss som satset på å lage billige produksjoner, så ville de at det skulle se ut som TV 2 eller NRK. Og det er klart, det koster penger. Og da går det ikke an å selge billig reklame. Dessuten så sendte de såpass lite. De sendte jo for det meste TV Norge. Og så bare en liten halvtime med lokale programmer. Så den reklamen, den drukna jo i mengden. Og var enormt lite effektiv. Det er den kritikken vi har hørt ifra. Her ser du typisk irriterende syklist. Ja. Sånn som fucker opp hele trafikkmonstret. Han skulle jo ha syklet på fortauet da, selvfølgelig. Han skulle vært oversyklet. Nei, vi har hørt det ifra svært mange. Akkurat det der om Aftenbladet. Og så når Aftenbladet da gikk kunk, så fikk de ansatte Geggen og disse her, og de fikk drive videre i navnet til TV Vest. Uten at det ble utlyst en ny konsesjonsrunde. Det hette nemlig det at hvis en TV-stasjon går konkurs, så skal det utlyses konsesjonen på ny. Og ja, Kulturdepartementet hadde bekreftet at med neste konsesjonsrunde så var det vår tur til å få tilbake igjen konsesjonen. Men det dreit de i. Og mens Geggen og han
så egentlig litt ok, så jeg har aldri hatt noen ting imot. Han, nå sto navnet stille i farten, drev det. Han som jobbet på Radio 1 før i tiden, vet dere. Jeg mener selvfølgelig Jørund. De gikk jo også konkurs. Og så uten videre, bare for å sanere gjeld, så startet de opp igjen. Uten at konsesjonen ble utlyst på nytt, sånn som regelverket sa. Ja, nå får vi vel ta en pause, for nå skal Endre inn og handle her. Ja, vi kan jo ta en tur, eller en temperatursjekk. En, sånn som vi ofte har pleid å gjøre her. Foran denne butikken. Det er jo ikke iskaldt, sånn som i Norge. Men det er heller ikke noe sånn turvær som vi hadde for så vidt gledet oss til. Så det er så mange grunner til å bli deprimerte. Ikke minst minne om det som skjedde for 24 år siden. Jeg blir alltid svært deprimerte på denne tiden av året. Og så kommer koronaen, og så dødsfallet til enda en jeg kjente. Ikke så godt som han første som døde. Men altså, jeg vet om 3 stykker som har dødd av koronaen, og det synes jeg er svært mye. Det er en veldig farlig sykdom. Da skal man lage skakao. På den profesjonelle måten. Her har man da en beholder med flytende cannabisolje, ekstrakt. Her har jeg brukt rapsolje, fordi det er den sunneste oljen, og en av de bedre oljene du faktisk kan bruke til dette. Så har jeg en kopp. Jeg har allerede juksa litt og hatt litt i, men jeg tenkte jeg for videoen skulle ha bitte litt mer i. Sånn. Og så var det bare å tilsette kakaoen. Rist først, selvfølgelig. Voilà. Da var varene på plass i bilen. Det skal ifølge værmeldingen begynne å regne veldig kraftig om kort tid. Og jeg lurer på om det ikke allerede har begynt å komme noen dråper på vinduet her. Når du sier det, så er det ikke så flott som du kjørte hjemmefra. For det kan lysene over salten. Så en tur inn til Conalvo for en hyggelig videoblogg på Spania-bloggen, det kan det nok ikke bli, altså. Her ser det noen som har trolig kjørt i fullt, og de har vanskelig å få bilder av det, men noen ser litt der. Og så de truffer rundkjøringen og klart å knuse deler av betongen. Utrolig hva folk klarer å få til. Nei, men tilbake til saken. Altså, det er svært mange som sier at ja, men dere må snart glemme det der, det er jo så mange år siden. Altså, det er faktisk det viktigste både meg og Endre har gjort i hele livet vårt. Det er ikke så lett å glemme. Og det at dere sier at vi skal glemme det, det synes jeg mangler. Det er respektløst. Altså, det viser ingen respekt for det kulturarbeidet vi gjorde, når dere mener at vi skal bare glemme det. Altså, jeg vet ikke hvordan det kunne vært mulig en gang å glemt det. Jeg har ikke noen redigeringsfunksjon for hjernen hvor du kan gå inn på kontrollpanelet, gå inn på fordøyelse, finne fett og skru av lagringen, gå inn på minner, søke opp Gunnar Haueland, delete, søke opp Jostein Solan, delete, Åse Kleveland, delete. Det går ikke an. Vet du hvordan du sletter minner, Endre? Du har hørt om den muligheten. Ja, ikke det. Nei.
Så vi klarer ikke å glemme det, og oppfatter det som begge to som egentlig svært fornærmende, at dere synes at vi skal glemme den store innsatsen vi gjorde for lokalmiljøet, for kulturen, for museene, for galleriene, for alle som drev med arrangementer, konserter i Folken, ja, og gudstjenester. Vi var jo så allsidige og fleksible at vi gjorde jo all slags. Hadde et veldig bra fast samarbeid med Evangeliesenteret faktisk, med Nyttelig Medie og Sion. Og vi sendte også mange slags rare programmer fra all slags menigheter, på grunn av at de hadde jo ikke konsesjon, og vi hadde. Så vi var en plattform og tok ytringsfriheten seriøst. At jeg som videoblogger skal være nødt for å formidle andres meninger, det er jo tullete. For dette alle kan lage en konto på YouTube og lage sine egne videoblogger. Det jeg har lyst til, eller hadde lyst til, for nå har jeg bare lyst til å legge ned hele kaffebloggen, det var at vi kunne lage et fellesskap hvor vi lagde videoer om ting som ikke bare førte til krangel. Og det å snakke om englevakt for eksempel, det provoserer ikke meg. Mindre enn hva det provoserer endre, altså. Englevakt, hva synes du om det uttrykket? Jeg synes det er fornærmende mot de som ikke hadde det. Ja, virkelig fornærmende. Og helbredelse med bønn, finnes det? Jeg tror ikke på det konseptet der. Nei. Jeg tror på konseptet bønn, men at en predikant kan legge hodet på hodet på folk, også hvis de tror hardt nok, så er de ikke lamme lenger. Nei, det er sånn som skjer på Visjon Norge. En kjempe gedigen bløff, en svindel, en økonomisk motivert svindel. Skulle jeg vindu til litt opp nå? Ja, de fleste har vel lyst til å stigmatisere meg igjen og si at nå skal de på McDonald's og kjøpe amerikanske hamburger igjen. Men det er faktisk feil. For det at det som har skjedd nå, det har vært litt oppmyking i reglene. Barer er jo stengt da. Men sånn som denne bar Ricon de Nica, som ligger her på Carrefour, de har lov å selge takeaway. Og de har noen alldeles gode, nydelige påsmurte baguetter. Så er så gode at jeg trenger ikke noe Burger King-mat. Nei, jeg trenger sol. Det gjør vi. Sol, det trenger vi mer av. Da var maten fra Carrefour konsumert. Smaker jo mye bedre enn disse burgerene. Men jeg skal nå si det at Burger King er jo de som har dårligst kvalitet. Og dyre er de også. På McDonald's der får du noen relativt brukbare burgere til en euro, så hvis jeg først skal velge amerikanske burgere, så vil jeg jo definitivt valgt McDonald's og ikke Burger King. Ja, været det svinger, det går litt frem og tilbake. I stedet for den lange turen inn til Conalvo, så tenkte vi at vi skulle ta en tur inn til et område i nærheten av Presa de Montijo, altså demningen Montijo. Den som lager en balse de Montijo. Så de som har fulgt bloggene mine
vet veldig godt hvor jeg er, og noen andre de får vel sett det for første gangen. Kanskje vi tar det med i denne siste kaffebloggen, men ellers så er det vel kanskje mer stoff for Spania-bloggkanalen min. Men jeg tenkte at vi kunne avslutte dette nå. Det er ikke så mye mer å si, annet enn at jeg er forferdelig skuffet over manglende støtte. Og så er det sånn, jeg fikk en sjokkerende SMS. Og du som har sendt den, du vet jo selv hvem det er. Og det er det galneste jeg har sett. Det er ikke at det rammer meg så mye, men... Ja, du kan jo ta den andre veien til Kalamonte også. Ja, den skal vi ha tatt. Vi tok inn på motorveien, så det gikk jo ikke helt. Da kommer vi ned i en bydel som er veldig spesiell. Det er du som mimrer meg vekk. Ja, jeg mimrer hvis det endrer vekk. Og endre mimre meg vekk, så jeg husker ikke hva jeg skulle si. Nei, men altså, det der denne forslaget der om å så hemmelig holde det der overfor mannen din, det er det galneste jeg har hørt. Så jeg velger bare å betrakte det som at jeg ikke har mottatt den meldingen. For hvis jeg skal gjøre noen ting, så måtte det nettopp være å fortelle det til mannen din. Som i hvert fall en kamerat av meg i det minste. Nei, jeg synes det var et uanstendig forslag. Så nå vet du det, at jeg kommer ikke til å hjelpe deg. Jeg tror det er til høyre for å komme oss ut, ja. For da kommer du vel rett ut her på... Den er så rett jeg spurte, så ser ikke det. Ja. Her er det en liten bydel, så de fleste i Merida knappast vet om. Sånn at det er såpass at vi kunne gjerne en fremtiden lagt en Spania-blogg om den bydelen. Den er ganske... spesielle. Han er til og med skilter, ser dere, på en sånn måte at vi kunne tro at han ikke var en del av Merida. Men det er han. Selv om det nå sto at vi kjørte inn i Merida igjen. Nei, det jeg ville si det er at nå tror jeg bare at vi setter over til Austin, Texas. Og får høre litt fra Erling Lea og fra Kirkomatic. Det er gjort... noen få uker, et par måneder før vi ble tatt av luften, som deres bidrag til å forsøke at vi skulle få lov til å eksistere. Så det kommer her nå. Så kan det være at det blir noe å finne på Spania-bloggen allerede senere i dag. Jeg skal kommentere det etter dette innslaget fra Austin, Texas. At Ad TV, this is Kirkomatic here, and I really appreciate you playing my TV shows that I sent over. You know, here in America, it's very difficult to get programming on national, broadcast stations because they have to be a certain quality, they have to be a certain level of production value, they have to make you laugh, and one thing we're lucky about here at Access in Austin, Texas, it's the second largest Access public community television in America, and that's why you get so much programming from Access, and we really appreciate that when you play it, as well as, you know, you're very fortunate to produce your own television over there, regardless of, you know, what kind of cameras you use or whatever kind of, you know, film techniques or video techniques that you use to produce your own vision, own type of freedom of speech. So it's really important that you keep trying to do that because here in America, broadcasting your own broadcast type of shows, you have to go through so many strict rules and regulations and codes and city codes and stuff like that to
or in the non-broadcast independent world, there's not very many ways other than public access to produce your own television and your own ways of putting it on the air, so a lot of people elsewhere can see your production. So it's really important that at Ad TV that you guys produce your own, you go out and shoot your own, and edit it and put it on the air and say your own freedom of speech. And that, we believe in that a lot in America, but it's in the broadcast spectrum and in Hollywood and in film making, it's so expensive that it keeps a lot of people away from it. So we only produce like home videos, like with a little camcorder, and then we edit it down there at Access. So it's like a filter. It's a very hard brick wall to get through, and that's why I appreciate knowing you and playing some of those videotapes that you see that I've sent you, and I hope to send you more later. I've just produced three or four other TV shows explaining some computer art that I've done, and if you want to see them, we'll get in touch with you soon. But you have to kind of strive for protection you have to strive for, you know, perfection when you want to produce your own TV shows, because you're always competing with the multitude of programming that's out there, and so you want to try to keep learning new camera techniques and going out and shooting lots of footage with the video camera. It's a great way to practice when you get a camcorder and you go out there and shoot it yourself. I mean, it could be stories about anything. And I hope to see some of the programs. You showed me some great landscapes and places that's around your towns and cities, and I really enjoy that. So if you have the time, shoot some shows and we'll play them here in America on Access. But it is a very difficult thing, and we are going through refranchisement. That's a term that changes the game and changes the view of some of the producers, because they want to, as in the government, the city governments, the state governments, want to control your vision more. And as a video artist, I believe that you should be able to do it with some restraint. I believe that you should have a certain amount of freedom of speech and say it any way you want, as long as, you know, it doesn't abuse others and it doesn't, you always have to be on the cutting edge. And as you've seen in a lot of my programming, I try to cut the edge with a lot of visual, a lot of color effects. And now I'm getting into a different range. I want to do more film style editing, film style shooting, and I'm not just doing documentary like plain ordinary traditional video art. So it's a lot of fun, and I hope to see some of your stuff soon. So has asked me to talk a little bit about how you go about strengthening your political views and your worldview on enforcement of new laws that they're trying to do. I would go about it this way. You have to garner a lot of people as a grassroots. You have to get a lot of people together, put out flyers, maybe even produce some TV videos and have some showings talking about your view with the refranchisement of this television studio or time, because you have to remember that most of the time in a free Western world, it's a matter of how many people that are involved and how many people write letters to their governors and people that are in charge. So you have to gather up as many letters, videotapes, and people having meetings and get together in meetings and come together on some kind of rules that you want to see on any type of new television that you're about to embark.
I think that that's the toughest thing is getting people together and having them meet on a regular basis. We have a lot of film and video clubs that meet on various evenings, and we talk about different types of situations. We have a producers club. We have many film clubs that meet about and talk about screenplays. But it's the same thing when they try to shut down ACTV. You might want to do that same thing. We have meetings, and we videotape them. We even produce them for television. And we have people speak out about their television shows as well as what good they are doing for the community. And as soon as the governors and the people in your country that see this or are interested in what they see on television, it's a very powerful medium. And that's why they want to control it, because it can sway the hearts and the minds of many people in a split second. And that's why you have to gather a lot of people together and write as many letters as you can, because that's the trick to the game. And it is a game. So I don't know any other kind of opinion. You can reach me through the internet, but I'm changing servers, and that's a constantly changing thing. But one thing that you can do is you can write me at P.O. Box 163-773, Austin, Texas, and I can answer some of the questions as best as I can. But you know, mail in the snail mail world, it's not as quick as the internet, and I hope to get a new address soon in the next month or so. But a lot of things are changing in the internet world, where they want to censor material off of the internet as well. But it's a borderless thing, and we'll have to deal that as a world community rather than just a local community, because it's so far-reaching, and people can talk back and forth practically full motion someday. I'll be able to put video on full motion and with stereo sound. So that's going to change the way we as a human beings on this earth communicate all over. And so governments, really, their job is really to control the masses with such a few amount. And it's nothing wrong with that. We need that. But at some point, it gets to be too much, and we want to, you know, cut back on some of the intervention that the many governments have. Otherwise, they wouldn't have a job, and that's one of the key views, is that a lot of people feel that they have more of a job when they work for the government, and I have nothing against the governments. It's just that sometimes they get too involved with our, you know, the freedoms that we expect. And in America, we have a lot of freedoms, and it appears that sometimes you see a lot of death and destruction. Well, that's just to shock the youth. It's not that way. You can walk around Austin with no problems. But it just sometimes there is a little crime, and we do worry about that. But in larger cities, you'll see a lot of exploitation of that, because that's what our press likes to do, is to express the worst view of America. But it's not like that. What you see, as if you watch our access programming, it's more closely tied to a lot of the community efforts of what we do. But the press likes to, in a short amount of time, squeeze all those elements of shocking your image. And that's one thing that a lot of Americans really don't like, what they project. And that's why you get a lot of violence and sex in television and film over in your country, because it's much more easily identifiable. It transcends the language barrier when I show car crashes or I do a chase scene in a car, rather than talk about it. So you don't have to have any overdub, and that's one of the main reasons that there's so much proliferation of exploitation type of television and film. Okay, my name is Erling Lea. That sounds quite Norwegian. I guess I should speak Norwegian here, because I'm Norwegian. Jeg norsk. Men problemet at
jeg har bodd så lenge i utlandet at jeg begynner å miste norsken. Jeg glemmer det ikke helt der. Det er bare at man praktiserer engelsk hele tiden, og at man liksom er i engelsk gear da, for å si det slik da. Nå er jeg fra Stavanger, Pepper Storhaug. Hvis det er fra Stavanger, vet ikke hvor stor jeg er her, det er ikke fra Stavanger antagelig. Grammatikken min, norske grammatikken min er ikke best, jeg har praktisert den så mye for 15 år, men som sagt, jeg er fra Stavanger, min hele familie er fra Stavanger. Jeg har bare bodd i utlandet ganske mange år, i Tyskland, Italien og siste 15 år her i statene da. Mesteparten i Alabama, Mobile Alabama, Alabama stat ved siden av Florida, og de siste to år her i Texas, Austin, Texas, hovedstasjon, hovedstad der, hovedstad til, Texas. Nå skal jeg prøve å snakke så mye som mulig på norsk her, men problemet er at det er mange del ord som ikke husker og glemte. Jeg besøker jo Stavanger der et par ganger i året, så hver eneste jeg kan komme der et par dager, så får jeg liksom alle norskene bak der. Det er daglig sammen, og det skjedde det hvis du bodde i utlandet, det lå det liksom der inne i det, der det bare liksom må komme ut. Så noen ganger så går jeg tilbake til engelsk, på grunn av jeg husker ikke, jeg har gått over toppen av hodet med de forskjellige ordene da. Plutselig min engelske. Jeg var ikke den beste i skolen, så min grammatikk, norsk og engelsk grammatikk er heller ikke den beste, men jeg tror nok de forstår meg. Basically, hva jeg har gjort der, jeg har sendt ganske mange, jeg kan representere TV over i staten, eller i Texas, og jeg ser etter programmer som kan være interessant for dere i Norge der, noe som ganger du antagelig aldri får over store kanaler som TV Norge, TV 1000 eller CNN. Du til og med ikke får det med våre amerikanske kanaler. Disse kanalene der, ACTV er litt lignende ATV her i Stavanger da, og det er, det er basert, det er i statene opprettet det for en del år siden. Du vil også få litt, i dette intervjuet, du vil også høre noe om Kirk og Maddie. Kirk og Maddie har kanskje sett på ATV. Han er venner med, han arbeider veldig mye i filmindustri her i starten, low budget films. Og det er også en vanskelig business, det er ikke lett. Det er som kunstnere, vet du, det er sikkert mer om sultne kunstnere, sammen i filmindustrien, sultne filmlager. De folk har ikke den fundingen der, finansielt støtte der, som de får fra i staten i Norge da. Hva vi skal gjøre med dette programmet her som vi lager her, jeg vil antagelig lage en del programmer, og hva vi kan gjøre, vi kan opprette, synes verden blir mindre og mindre gjennom enorm kommunikasjon gjennom telefon, fax og nå på internettet. Så problemene som det har i Norge, det er i staten, det er samme ting, det er bare forskjellige problemer som er løst i Norge, eller det er ikke løst i Amerika, problemer som er løst i Amerika, eller ikke løst i Norge, det går frem eller bak. Så det er veldig interessant å se og dele informasjon, så bare vi skal gi på det enda det programmet, jeg vil gi min adresse, telefon og fax, eller så du kan sende meg brever eller telefoner, det er antagelig en del folk som Stavanger som gjenkjenner meg, jeg gikk på London skole, mesteparten av skoletiden min gikk på
hundvårdsskole da, som liten gutt. Så du ser jeg her Siddis, om du tror det eller ikke. Så jeg til hva jeg har hørt når en del problemer og kunne jeg er ikke helt i detaljer snakket med Arl Helgeland og Endre Sand og det er ok å gjøre en ny renew the contract, som sier på engelsk, the concessions. Vi har også samme problem med ACTV. Anyway, ACTV, jeg skal fortelle litt om ACTV. Det er basert noe som kalles First Amendment. First Amendment i Amerika menes talefrihet. Alle har talefrihet. Talefrihet og hvordan det fungerer er at folk, hvis man ikke, ACTV er basert på Cablevision. Cablevision er de kompaniene som gir folk kabel-TV. Og de begynner slik at ikke alle meninger og avgjørelser eller blir dominert av store kompanier som NBC, CBS, NBC National Broadcasting System, CBS Columbia Broadcasting System, American ABC, American Broadcasting System. Det er forskjellige hovedkanaler da, som det er reklame i dag. Så er det også noen som er veldig gode kanaler som kalles PBS. PBS er Public Broadcasting System, og det ligner NRK. NRK har ikke reklame, men de er funding for gjennom for staten og funnet dem på lisenser. Da. I Public Broadcasting System, de reiser penger 4-5 ganger året. Da. Det er veldig gode kvalitetsprogrammer, og men veldig mye engelsk. Og, folk liker det enormt mye, veldig mange ganger barneprogrammer, virkelig som eksempler. Men det andre er veldig kommersielt, og de talkshowene nå som her på fjernsyn, you know, du har sikkert sett kanskje noe av disse gallende talkshowene, Phil Donahue og Geraldo eller Sally Rutherford og Oprah Winfrey, de har blitt veldig kritisert på grunn av de slåss på disse filmshowene, og det, saken er veldig rar, og det er striptease, det er alt mulig. Men det kommer til sensoren er ganske streng over her. Så jeg merker det jo i Norge, jeg så på en del fjernsynsprogram i Norge, at det er ikke så streng på mange ting over der, for eksempel når det kommer til nakenheten og forskjellige ting. Problemet i Amerika er litt forskjellig der, amerikanerne er ganske old fashion, kan man si, og men for selvfølgelig også du har pay-per-view-kanaler. Pay-per-view mener at folk betaler spesifikt for den kanalen. Disse har vanligvis filmer der, men de må betale ekstra for dem. For eksempel når de får en pakke, de betaler for en pakke, så får du 30-40 kanaler. Så har du forskjellige ting. Men basert, for å gå tilbake til ACTV da, ACTV er basert på talefrihet, at folk kan gå og ikke bare følge med, ikke bare la store media corporations ha influens i forskjellige avgjørelser. Media har enorm influens i dag, det er utrolig. Jeg tror det var mye influenser her, og de her ofte 60% fjernsynet, 60% større audience enn newspaper aviser. Så det er enormt mye influenser, selv om det er Europa nå, de er jo de er helt galt nå, på grunn av amerikanske fjernsynsprogram, 40% av fjernsynsprogram er amerikansk i Europa, og her er det franskmenn, det er jo helt vilde på grunn av de kulturen deres blir effektet. Noe som vi kan forstå på grunn av det er mange ting som er helt av veggen over her som ikke blir aksepteret i Europa, så det er noe som er forklarlig, noe forståelig, men derfor er det viktig at man møter sammen, man stiller informasjon og forskjellige ting.
Jeg har fått en del norske programmer her også, som er veldig, veldig, veldig velkomne. Det er veldig vanskelig å få norske programmer her. Nordmenn, jeg snakker en del med TV-stasjonen i Norge, de er veldig redde for copyright. Det er veldig lett å stjele et fjernsynsprogram. De, you know, man bare kopierer dem i dag og selger det et eller annet sted, spesielt i Asia. Det er veldig stort problem i Russland. Så ACTV er basert, basically, at folk kan gå inn og lage, ha deres talefrihet. Så folk som vi, det er en viktig ting med ACTV er at vi blir ikke betalt. Det er ikke det koster for oss å lage programmer. En annen ting er at vi selger ikke et produkt. Vi spør ikke etter penger. Vi gir telefonene på grunn av programmet, så på den måten kan vi få mer informasjon der, folk får mer informasjon. Basert på basically, det er veldig mange sånne organisasjoner som lager videoer spesielt for at de har en sak de er ikke enige med. For eksempel, det kan bli abortion, det kan bli religiøse programmer, religiøse meninger, for eksempel contraceptive, kondomer og alle disse tingene, jeg vet ikke hva du kaller det i norsk. Det er mange forskjellige meninger. Det er, du har sikkert sett noen videoer jeg sponsorer som kalles Little Risk, Portrait of Jesus. Det er en annen som antageligvis ses snart, som kalles One in Ten. One in Ten, det er 15%, hvor det er veldig mye disinformasjon også. Så videoene, det vil se på AdTV, de videoene har ikke så mye, det har ikke kommersiell verdi så enormt mye, som en film for eksempel. Men det er veldig viktig informasjon, for de lager det folk som prøver å si en sak der, og, men de har ikke fått, de har ikke, ingen som vil høre på dem. Det er derfor Access fjernsyn eksisterer, at de kan gå der og protestere, og de kan gå der og, det er ikke som sitter på, ja, du har sikkert merket i Oslo, hver gang de går på Oslo utenfor Storting, eller på Karl Johan, eller utenfor slottet, alt noen sitter og protesterer ved et eller annet. Noen som har fanget et eller annet fengsel i Russland, eller et eller annet vild nasjon som har galt diktator, og you know, hva som helst, det kan være hva som helst. Så de bruker Access-fjernsyn. Nå, selvfølgelig, det er veldig, veldig interessant, Access-fjernsyn her, vi har tre kanaler, 10, 11 og 16. De kanalene der, vi har 24 timer team om dagen. Vi har programmer 24 timer om dagen. Og folk, det er veldig mye programmer som er veldig dårlig kvalitet. Vi er veldig kritisert også, enormt. Det er folk som vil ha oss av luftet på grunn av. Det er mange en gang problemer med liveshow, for eksempel. Hvis du har et liveshow, mens folk ringer en gang og spør noen spørsmål. Men problemet er at når du ringer inn du er live hele tiden, så hvis folk vann og lyser dårlig språk, du kan ikke køre dem av, men vanligvis store kompanier har, for eksempel hvis du har sett CNN, vi har hørt for CNN Norge også, det er noe som kalles, du har 5-6 sekunder delay, slik at for eksempel dårlig språk går på lufta da, så de kan køre dem av, for eksempel. Så på grunn av vi har veldig mange dårlige språk, folk som kaller og skriker og hyler og gjør alt mulig galne ting på lufta, vet du. Så det er sikkert 160,000 folk som har sjanse til å se på dette her da, så det er et problem. Det er virkelig et problem. Og det er folk som sier, ACTV kalles Austin Community TV, television, og det er forskjellige, det er mange forskjellige byer, det er ikke alle byer som har dem, det er mange som byer, det kalles Access TV, mens folk kan gå inn og lage programmer, og som deres mening.
You know, i Europa det er litt forskjellig, noe som jeg har merket til. Men Amerika har en del andre problemer som er associated with that, som kanskje vi går inn på en annen program. Men det er veldig viktig at små stasjoner er slik. Hvis du ikke har ACT for eksempel og ATV, du har ikke kontroll, du har ikke, you know, det skal bli TV-1000, TV-Norge og NRK, de skal ha, de kan, jeg har sett for eksempel her i Amerika, presidenten kan gi en tale. Så for eksempel, du ser for eksempel nå i år, så er det valg her i Amerika og en ny president. Selvfølgelig, media, de twister, de turner hele, alle disse folk som går. For eksempel, jeg kan bli president, jeg taler sånn og sånn, så kommer et eller annet mediebilde, så sier, for eksempel NBC, så kommer de, så turner de hele talen opp ned til deres mening. You know, det er noe som skjer hele tiden. Så vanligvis, folk er veldig forvirret. På grunn av media, de hvis de ikke liker en spesiell type av å gå president, de vil gå arbeid imot den. Det er noe som er helt normalt. Så media har enormt mye power, derfor ACTV og RTV har problemer på grunn av det er liksom en, kan man si, en undergrunns, ikke direktelig undergrunns da, men det lar folk gå inn og si deres mening. Og selvfølgelig, det er veldig mange kunstnere og musikere som ikke har filmlager og mange folk som ikke har mulighet til å går på store kanaler til å vise deres arbeid. You know, hvis du går ved NBC, en sånn morgenprogram, de gir deg 30 sekunder til å vise deres arbeid. Men her kunne du gå og lage intimes musikkprogrammer, musikkvideoer. Så det er laget for kunstnere som ikke har stor kapital og musikker og filmlagere der, som prøver seg. Og de kan gå ved ACTV, de kan ta hele filmen og skifte dem over til video og gjorde all editing der og vise dem på den kanalen. Jeg lover at det må bli bevist. Alt som når vi gjør forskjellig editing der, det, vi kan ikke ta det og vise et eller annet sted, og vi kan ikke selge det. Vi kan selge det hvis det er laget etter servis på den kanalen etterpå da, men det skulle ikke være laget spesielt på det, penger da, så det er veldig interessant. Selvfølgelig, nå vet jo ACTV at de selger programmet til RTV. RTV har reklame der, men de har ikke i midt av programmet, midt i dag, liksom i Amerika, hvor du ser fjernsyn, du ser 10 minutter, så er det 5 minutter reklame, 10 minutter fjernsyn, 5 minutter reklame. Ja, men den heter det Superbowl, liksom en finalen da, i fotball her i Amerika. Det som kan, det er fotball, amerikansk fotball, som rugby. De bare får og en 30 sekunder reklame på den stasjonen koster opp til $1 million på grunn av det så enormt mange folk som så på det. Så ACTV vet at vi sender programmet til ACTV, og det er liksom en public relation, jeg kan si brother, sister kanal, stasjon. Det er interessante programmer, ofte kontroversielle. Det er interessant. Gir det andre synspunkt på mange, enormt mange saker. Så de sponsorer veldig mye i mange programmer. Du har ikke sett, noen av programmene du har sett kommer fra ACTV, du har sett kanskje 1 av 1000 på det totalt. Ja, men vi har enormt mange programmer. Det sier 1 av 500 da, på grunn av det. Jeg kan sende 10 videotapes om dagen, hvis de vil. Det er så mange programmer kan se, men mange av dem, vi prøver liksom å få tak i programmer som er interessante, for det er veldig viktig at jeg kanskje skriver eller faxer med dem, og faxer, det koster nesten like mye som et brev i den dagen, you know, så jeg kan gjøre en del research på disse emnene da. Anyway, jeg hadde min skyld i norsk, men jeg er ikke den beste i verden. Let me see.
Awesome. Mange, you know, are really fed up with this. You say, the program that I say in Norge are often not, you see, mange filmer som kommer i Norge, og fjernsprogrammer i Norge, de blir forandret helt forskjellig i en land. En navn da, som vi ingen aner liksom, hva som er ingen aner som hva som skjer hva det norske navnet er, på grunn av det er ofte de som importerer filmen da, distributions company, og som skifter en annen på filmprogrammene, men you know, det programmet ofte der ser fra Amerika, you know, det er soap operas, you know, det er så as the world turns and they sell about this, and they're bare ofte husmødre som sitter hjemme og ser på dem midt på dagen. De vanligvis er klokka 11 om morgenen, klokken 2 om ettermiddagen. Og det er mange disse Knots Landing og alle disse rikmannsshowene, vet du, så alle europæerne, de er en del av amerikanere, de er det eneste amerikanere er rike. Det er derfor dere skulle se ACTV på grunn av, you know, mest på amerikanere er ikke rike. Det er ganske mange som er på grunn av at det er et land av muligheter, men det er noe jeg liker, at man kan arbeide veldig mye anyway, jeg skal gå inn til mange ting her. Jeg vil lage en del andre program, så jeg går på et til og med gav jeg et navn på det programmet. Jeg tar ikke sende, kanskje jeg sender et program en gang om morgenen, da, avhengig av hvor stor respond jeg får fra statene da, fra Norge da, unnskyld, fra Stavanger da. Det er en del nordmenn over her, mange studenter. I Houston er det ganske mange nordmenn som arbeider, for grunn av en del norske kompanier som arbeider nede i oljeindustrien. Anyway, de smale stasjoner dette her har veldig mye effekt. Det er veldig mange folk som liker det, på grunn av store stasjoner, de er ikke rett i all deres mening. Og de skulle ikke ha rett i det, kunne jeg si slik. Det er, men som sagt, små stasjoner, de hva kan man si på norsk? Threatening? Threatening menes at det er, you know, det er veldig mye, det er en del, jeg kan gå inn, anyway, jeg vil snakke litt om AdTV, jeg mener, jeg går ut og hender. Arel Helgeland, Andrew Sand, er veldig ansvarlig for AdTV, og Arel Helgeland, jeg virkelig beundrer den karen på grunn av, det er enormt vanskelig å gjøre hva han gjør. Jeg vet ikke hvor mye støtte han har fått, jeg tror han har gjort det alt på ham selv, og det er enormt vanskelig å gjøre å ha en stasjon. Ja, men det er enormt vanskelig. Man kan arbeide 12 timer i dagen, 7 dager i uken. Og hver eneste gang jeg ser det, jeg har vært i Norge og besøkt han, you know, han er trøtt på grunn av å overarbeide for mye. Og jeg har vært i mange steder og har en stasjon slik, alene og dirigere den er enormt vanskelig. Det er enormt vanskelig. Derfor så kan han si, hjelpe den karen ut og sende en program av. Det kan virkelig, han har ikke gitt opp. Begge dem. Og, you know, det er vanskelig å få en stasjon. Ha en stasjon hvor du har ikke penger, hvor du har ikke finansiell støtte til å operere en fjernsestasjon. Det er, ja, men tenk på et vanlig en film som jeg ofte ser over der også, en low-budget film, I mean, billig film, laget film og transkiftet av video, you know, minimumkostene er, you know, $30,000-$40,000, så du kan multiplisere det med 7 kroner av dollaren, så, mer eller mindre, så, you know, det går for 200,000 kroner for å lage et program som varer 90 minutter. Talkshow, for eksempel, her i Amerika, talkshow, bare for å få studio, koster $12 million. Jeg har sett disse studiene de har oppe i New York. $12 million. Og den koster enormt for å operere disse tingene. De har kameraer som koster $100,000 a piece.
videokamera, de har switcher, det er enormt mye kostnader. Og så dette er bare, dette er kommersielle programmer da, som folk selger for reklame der, men for å lage et lokalprogram, det er enormt vanskelig. Så jeg vet det, det er en kar, en annen kar, jeg skal gå inn på det litt senere hvis de har fått tid her, som kalles Robert Rodriguez. Han gjorde enormt mye i filmindustrien. Han brøt alle lover i filmindustrien. Folk forstår ikke, han laget mange filmer. Du har sikkert sett mange av hans filmer i Norge da. Han har laget El Mariachi, enormt. Det er ingen historien som er Robert Rodriguez. Robert Rodriguez er fra Austin, Texas. Han laget en film om i Mexico for $7,000. Ingen i filmhistorien i Amerika laget en film for $7,000. Laget en 60mm film uten noe audio equipment, like sound equipment og mikrofon. Det har vært noe som kalles voiceover, mens du går i studio og sier den stemme over filmen. Han gjorde editing på ACTV, samme program hvor jeg har mine programmer. Og hvis de vil ha folk gjøre det, så det er enormt. Henne er en helt kapittel av seg selv. Andre måneder filmen lager du sikkert har med i Stavanger og kulturhuset, som kalles Four Rooms, Desperado, en annen også. Han bryter alle lovene i Hollywood. Og Arle Helgeland og Endre Sandedal, de er litt lignende. De bryter alle lover. De gjør noe som egentlig er mulig å gjøre. Og de fungerer, for det fungerer. Vanligvis når folk, de går på skole og studerer kommunikasjon for et par år, går ut og får en jobb, billig jobb, løper rundt med en kamera på skulderen hele dagen. Slik er det folk ofte har en idé. Så det er vanligvis det her, en editor som er en avis, det har jo vanligvis en editor som liksom kontrollerer hele avisen av hva som skal være det, og hva som ikke skal være det. Og RTV bryter alle lover. De får programmer for alle politiske synspunkter. Det er på grunn av RTV er slik, du får programmer for alle forskjellige politiske synspunkter, alle religiøse synspunkter, det er laget for alle til å gå inn. Vi kan ikke kritisere andre programmer. Jeg kan lage et program, men jeg kan ikke kritisere et annet program. Jeg har blitt kritisert. På grunn av en våkne ganske mye. Vanligvis, min kunnskap er vanligvis ved en film, og det er noe som jeg liker arbeid med, og jeg arbeider med det lovbøt til filmen. Vi kan gå på en annen program. Vanligvis går inn litt om dette her. Anyway, they should be given awards. I mean, Stavanger, they trenger å respektere RTV litt på grunn av det enormt vanskelige organisasjonen. I mean, det er enormt. Spesielt i Norge, hvor jeg vet det, det er over hele verden, men det er mange lover og regulasjoner og alt mulig. Liksom, Stortinget fikk kontrollere nesten alle. Det er ting, jeg merker det, man kan si, man får, hvis politisk ser på at man kan ha, Amerika man har enormt mye frihet, men folk misbruker frihet. De skulle misbruke mens de skulle gjort noe som de vet at skulle være riktig, men i stedet så misbruker de på grunn av de kan gjøre penger ut av det. Det er derfor filmindustrien er, det er enormt mye penger involvert å lage filmer, millioner dollars. Så de vil ikke lage noe som ikke selger. Så de studerer hvordan de får et marked, og alle vil bli rike. Vi i Norge også vil bli rike, vi vil ha god betaling. Det er noe som eksisterer med andre da. Anyway, hvis RTV får kontrakten nytt ut, renewed. Unnskyld, norsken er det. Da vil
vi arbeider med på en få en maskin for RTV slik at de kan skifte videoen til på grunn av det er forskjellige signaler her i Amerika. Det er NTSC i Amerika, det er mest europeiske land utenfor Frankrike har PAL, Russland og Frankrike har SICAM. Så vi trenger en maskin til å skifte videoen over, og vi mister resolusjonen. Mange av disse maskiner er dyre, det koster mye å skifte dem over, you know. Så det er et problem, sikkert bare for det, vi klarer å følge opp hele kanalen til ETV dag og natt med nye programmer. Og vi arbeider på en måte for dette. Anyway, så nå det er for oss en god idé av ACTV, mens Austin Community TV, television, eller Access TV. For mest for organisasjoner, det er Greenpeace, det er forskjellige kirker, det er Sierra Club, det er filmlager, og det er mange lokale grupper, og det er mange politiske partier. You know, det er et nytt politisk parti som kalles The Libertarian Party. I Amerika det er to hovedpartier, det er demokraterne og republikanerne, så har du et nytt parti som kalles Libertarian Party. De også bruker ACTV. Det er fri, you know, de kan sitte der for timer og tale om deres meninger. Så det er en god vei for folk som vil starte et nytt politisk parti, for eksempel. Det er mange musikere som ikke har noen penger til å få produsenter til å lage en video eller lage en CD av dem, CD som kalles i Norge da. De kan gå i TV, de kan rekorde, så det er en åpning for folk som starter ut der, liksom, for å, men ofte folk starter det, så går de, hvis de, you know, det er interesse dette her, og sier det er noe som det er interesse. Det er mange som må lage et program, og så er de så trøtte av alt det arbeidet når de har til å lage et program, at de gir opp, men de kan gå inn og, så det er forskjellige folk som går der og lager forskjellige, det er åpent for alle. Eneste ting er vi ikke, det skulle ikke være noe kommersielt i det, det er ikke laget for å gjøre penger ut av det, men, så folk vet at vi sender programmet RTV, vi gjør ikke noe ulovlig, og RTV har reklame i det. Og det er veldig god reklame, vi har sett de reklamene, det er veldig professionelt laget, virkelig. Og det er lovlig, det er, vi kan gjøre det, vi kan gi programmen til andre stasjoner. Og hvis de vil ha dem på, ikke alle byer er slik, men her i ACTV og i Austin, som Texas, de har gitt disse rettighetene at vi kan ta programmet, vi kan selge dem til NBC. Det er en 12-årig jente her som lager barneprogrammer, hun selger dem til nasjonale barneprogrammer rundt hele verden. Det er veldig profesjonell. Og vi kan gjøre det her. Så ikke gi opp for RTV, no. Det må virkelig hjelpe RTV, få dem til å jeg prøvde, let me see, Texas er en ganske stor stat, Austin er veldig kjent for computer. ADB, det som kalles computerfabrikker, Dell og store fabrikker, Samsung, og de flytter her på grunn av at de vil ha de ofte flytter fra Silicon Valley i California. California er veldig vanskelig for industri på grunn av veldig mange unions, og det er noen andre emner da, som ulike går inn på her da. Men fabrikker, det er billig, se, det er to stater i Amerika, Florida og Texas, som har ganske lave skatter, der folk liksom går her for å etablere, på grunn av de har veldig mye frihet, you know, de kan, så, you know, Texas, de får jo det tilbake, på grunn av det er veldig mange folk som flytter her. Så Austin har vokst enormt mye, det er veldig kjent for levende musikk, du har sikkert kanskje sett Austin City Limits, på NRK eller TV2 eller TV1000, hvor de har
ja, det var de her mange gode band. Austin, Willie Nelson for eksempel er fra Austin. Det er mange, det er veldig kjent for levende musikk. Det er enormt mange band. Det er egentlig i mars, 8. mars, det kan ha en stor, det er hvert år de har det. Det er musikk, film og mediefestival. Og band kommer fra hele Amerika, der nede, og produsenter kommer ned også. De skriver nye bands, you know. Det er sikkert 500 bands. Ja, men det er bands overalt. Nesten på toalett, for å si det slik. Går det i hele byen, så er det band der. Så jeg går inn til 7-Eleven. 7-Eleven er liksom en liten butikk der. Sikkert sett det i Norge. Jeg tror det var i Norge også. Det er et band der. Går du på kino, det er et band på kino. Det er band overalt, vet du. Så det er enormt ting. Johnny Cash kommer her, Willie Nelson. Stor konsert. Det byen har vokst enormt fort på grunn av spesielt computerfabrikker der som flyttet her. Og kallet seg hoved-IBM, hovedkvarterene sine her. Jeg prøvde å få ganske mange norske programmer. Jeg fikk en par program på TV2. En gang programmer der, det var en... jeg vil ikke si hva det var på grunn av... men jeg fikk et norske programmer som var... jeg hadde tekster på, i norsk med tekster, og det var veldig, veldig velkomment. I mean, folk likte det. De ringte meg, spurte mer, for å sende mer. Så de, folk er veldig interesserte. Du får ikke norske programmer. Det er ingen som går over der og kjøper norske programmer. Men det er en kanal som kalles Bravo, som importerer veldig mange utlandske filmer. Og de, jeg har sett en del filmer ved Liam Ullmann i dem. Så det er veldig problemer. Folk er veldig interessert i andre nasjoner. Men amerikaner er ikke veldig gode å importere, liksom. Det er, de, på universitetene er det ofte vist det, men ikke på fjernsyn så mye. Jeg vet ikke hva egentlig hårsaken heter. Vi finner ut i takte programmet. Men de norske programmet er veldig... you know, folk har hørt veldig mye... Norge er veldig interessert i det, og de liker informasjon, sikkert de kan ta. Franskmenn er ganske mye gode sceneprogrammer over. Det er svenske det. Du kan få, det er jo videobutikken her som du går. Du kan få spesielle filmer som er laget i utlandet. Det er ikke bare en i hele byen, vet du. Selvfølgelig også folk forstår det ikke helt riktig på grunn av forskjellige kulturer. Ja. Men folk liksom liker... det amerikanske fjernsynet er enormt kritisert nå, men det er jo nettopp regjeringen de prøver å stå lover på grunn av det er så mye vold, skyting og murdering. You know. Så det er veldig mye influens på barn da, vet du. Hvis du er oppe, det er mange amerikanske barn, de har sett 80 timer fjernsyn. Hvis de ser på... you know, folk mørder hverandre, you know, og har en kopp te etterpå, mørdes jo råd. Det menes jo at, you know, det, liv blir tatt lett, vet du. You know, liksom at folk dør, you know, ser på noe viktig enn det må, forstår du? Så liksom det gjør at menneskelivet blir billig, vet du. Og... Jamen, jeg vil gå inn på en del ting senere da, you know, ja, yeah, du vil antagelig se meg i noen andre programmer da, senere i fremtiden, men det avhenger veldig mye av dere også hvis jeg skriver eller faxer meg eller ringer meg da. Jeg er ofte ute av byen, altså faxer eller brev er det beste. Det kan faktisk i norsk eller engelsk spille ingen rolle. Så... jeg har prøvd å få norske programmer her, men det er veldig vanskelig. Jeg var på Filminstituttet på Oslo, jeg var på TV2, TV Norge. Jeg hadde litt suksess på noen dag. Men hvis dere nå har noen gode videoer, vi har en video på RTV. The Kid Flying Fire Dog, som jeg viser her på ACTV akkurat nå. Det var ganske god. Anyway, let me see... det er mange norske over her, folk med norske forfra. Det er enormt mange nordmenn, you know. Jeg mener, Amerika er jo basert, det eneste som egentlig er amerikaner, var indianer da.
alle amerikanere er egentlig europæere som immigrerte over her, og så er det enormt mange folk som har norske forfred, og folk er ikke råd til å gå over dit ved denne rangreisen, og Norge er jo ganske dyr nå, vet du, og you know, det er mange folk som vil gå over det, og de er trøtte leie av, det er ikke så mange nordmenn, de er trøtte leie av Norge, you know, de vil se verden nedvokse det, men etter å se verden er lengte med tilbake i Norge, vet du, så mange amerikaner er samme slik også, de er nysgjerre på deres forfred, nysgjerre på det kom av, you know, hvis de er norsk, de kaller seg norsk, you know, jeg er norsk selv om jeg bodde i staten over her mange år. Vi synes på regjeringen skulle være der for å tjene mennesker, okay? Tjene staten. De skulle ikke kontrollere alt, men det skulle være det som er som en tjener der, men folk skulle ha en del frihet. Derfor er det viktig at problemet er i Amerika, det er misfryd. For eksempel, vi kan ikke ha et system som kommunismen i Sovjet, det virker ikke. Og alt er kontrollert regjeringen. Man kan ikke ha et system hvor det er ikke noe system hvor alle bare misbruker frihet. You know, så det, liksom, det må være en balanse. En eller siden virker ikke så. You know, greien skulle ikke kontrollere fjernsyn. Men det der spørsmålet er ikke noe svar for. Jeg har ikke noe svar for det. Det er det er derfor det er viktig. Talefrihet er veldig viktig. Det skulle være der på lang tid. Anyway. Hvordan dere kan hjelpe her TV? You know, mange sier at her TV det er ikke mye, det er dårlige programmer, eller som sagt, hvis du har ikke penger, du kan ikke lage fjernsynsprogram. Det er mulig. You know, vil du arbeide for 4 uker, 3 uker og lage et kvalitetsprogram uten betaling? Hva kan man leve og lufte kjærlighet? You know, det virker ikke, vet du. Så det er veldig vanskelig å lage, ha en fjernsynsstasjon. Det er noe som jeg vet. Hele verden spiller ingen rolle hvor det her fjernsynsprogrammet trenger kapital til å fungere. Og det er derfor jeg er bekymret at jeg var virkelig stakket av, det minst stakket av, de never gave up, de ga ikke opp. Og derfor er det mange ting skjer, hvis du har arbeidet i en prosjekt og du aldri gir opp, mange ting begynner å skje. Liksom du er tålmodig og du arbeider hardt, you know. Og derfor er jeg bekymret, jeg beundrer det til for at de aldri ga opp, noe som jeg kunne ha gjort lang tid siden. Men det er jeg ville fungere for så lang tid. Og kan jeg huske, jeg var i morgen, de siste 5 årene jeg har vært i Norge ved en stor hård. Men i det siste, de har sett at jeg har fungert, og det er utrolig at de kunne fungere, men det er virkelig utrolig. Jeg er virkelig begynner det, spesielt hvor det er veldig mye lov og regler de må følge hele tiden. Når det kommer til mange ting, det er liksom helt umulig. Så dere kan få et aspekt av Amerika gjennom disse store kanalene, gjennom disse filmene. Det aspektet er ikke amerikanen, det er Hollywood, ok? Hollywood er ofte veldig kommersielt, og de ofte vil kontrollere folks tanker. De liker ikke aksjefjernsyn på grunn av det er ofte folk som står opp og kritiserer dem. You know, de vil ha kontroll over folk. Liksom. De har meningen i fjernsyn, i kulturen i Amerika, er så dominert rundt fjernsyn. Det er helt utrolig. Så nå kan man si det, at hvis det vil hjelpe RTV, vi også har et problem vi må gjøre.
kontrakter med oss neste år, så vi egentlig arbeider med å kunne arbeide programmer, lage programmer slik at vi kan fungere også her. Det er mange folk, vi er veldig mange folk som arbeider og vil ha oss av luftet. You know, de vil ikke ha oss på fjernsynet i morgen. Vi, hva vi skal gjøre som kampanj, vi håper at vi kan fungere slik at vi kan fortsette å sende. Det er antagelig noe som kalles, vi kommer inn til en blokkprogram som kalles religiøs kanal, eller kulturkanal, eller politisk kanal, eller noen andre som blokkkanaler der, så vi kan få litt støtte der, av andre. Så hva som skjer er at vi antagelig vi må gå på møter, vi må lage programmer, vi må skrive regjeringsfolk og protestere. Hvis vi gjør disse tingene, vi kan fortsette. Og hvis dere hjelper TV, you know, skrive brev til regjeringen, støtte TV, skrive brev til deres regjering, you know, folk skriver brev til folk i Stavanger, folk som er involvert i politikk. Siden RTV har veldig mange gode programmer, og vi skal, you know, vi skal la dem fortsette være der, og vi kan sende enormt mange programmer der. Og hva vi kan gjøre nå er å kunne starte en korrespondens, slik at vi kan få programmer med spesielle interesser da, for eksempel dere kan skrive med, så kan vi, la oss si for eksempel dere er interessert i sosialistisk medisin, noe som er enormt omdiskutert her, eller kanskje det er, vi prøver å få et program om indianer for eksempel, det er veldig mange programmer om kvinnesaker da, eller mange programmer om abortion, eller mange programmer om skole, education, you know, education, utdannelse og forskjellige saker, og you know, hvis dere får, hvis dere skriver det, så kan jeg prøve å få tak i programmer som har noen for den forbindelse, så kan jeg sende over det. Du kan, you know, man kan finne et problem man har i Amerika, som man har i Norge, you know, amerikanerne, de er ofte, noen som jeg setter opp, de er ofte prøver å løse problemene. Men det er mange nasjoner som egentlig har løst problemer, for eksempel med kriminalitet, og det ser det ganske mulig, men de er for stolte av seg selv, de vil ikke gå til andre land og prøve å få løsningen. Det er ikke så mange i Norge også. Vi har problemer kanskje med et eller annet, så ofte vi har tendens til å være nasjonalistisk og ikke gå til et annet land og prøve å studere det der. You know, det er mange, you know, man lærer fra hverandre, vet du, you know. Europæerne er som ekstrem nasjonalistiske, nesten alle nasjonene i hele Europa. You know, amerikanerne, det er en veldig stor nasjon, det er forskjellige ideer. Ikke nasjonalistiske, men de er veldig stolte av sin stat, da. Men man kan alltid flytte en annen stat, you know. Det er ikke, man trenger forskjellige forandre pengesystemer eller nasjonalistiske. Men alle har sitt problemer, alle har sitt mindre, har løsninger. Det er for at vi, det er viktig hvordan man løser ting, at man kommuniserer og man møter og deler informasjon. Så, anyway, jeg har talt nesten en time her, så jeg vil stoppe her, så det også vil bli en del kommentarer på Kirk Maddox, som jeg sikkert har sett hans program, og han er god venner med. Og vi arbeider på en del filmprosjekter. Han er skuespiller, hans lærer, hans far er lærer, han er retired, pensjonert og lærer med UT, University of Texas. Det er et enormt stort universitet her i Austin, og hele byen er veldig sentrert rundt om det universitetet der. Og så jeg vil stoppe her, så støtte er TV, ok? Ikke la det gå, you know. Jeg tror at TV har arbeidet enormt langt for det fungerer, og når mange ting skjer med TV, det kan bli en veldig god lokal stasjon. Og
You know, it means mange ting. Det means Aral og Endre. Det means English Arts Entertainment. Og det ganske Stavanger også. Jeg fødde på Strand. Jeg vet ikke, jeg glemte Stavanger. Jeg tar ikke hva dialekt. Jeg tar ikke tro. Hver gang jeg kommer til Norge, you know, folk tror jeg er fra Danmark eller Amerika, men jeg sidder, tror det ikke. Jeg bare mister dialekten da. Anyway, så jeg lager en arbeid med video, om Stavanger nå egentlig, som jeg vil vise her i Austin, Texas. Det er en times program om Stavanger. Jeg har ganske mye footage som jeg trenger å editere. Så det skal bli et interessant program. Jeg lager det siste sommer, men jeg har ikke fått tid til å edde det. Men skriv meg, min adresse vil bli på enden av programmet, så du kan faktisk skrive meg eller hva som helst. Det er sikkert en del folk som kjenner meg der også. Jeg lurer på hvor jeg har vært de siste 20 årene. Anyway, jeg skal køtte her og vi ser det senere i en annen program, så ha det bare så lenge. Jeg takk til Erling Lea og Kirkomatic. Jeg hadde ikke klippt dette her noe særlig ned, jeg klippte bare vekk et lite parti hvor Kirk snakket om noen programmer som vi nettopp hadde sett. I cirka 10 minutter, for vi har nesten ikke sett de programmene, så det ville ikke gitt noe betydning for dere som ikke har sett de. For det at det ser problemet, ser jeg. Når jeg lastet de opp, de filmene til Kirk, så var alle sammen tilgjengelige på YouTube. Og det samme også gjaldt del 2 av denne samtalen til, eller denne videoen til Kirk og Erling. Det var en 2 timers samtale de hadde. Og den også blokkert over hele verden. På grunn av at de spilte jo musikk. Hva slags musikk som helst på ACTV. Det var ikke noe problem, for det at de betalte jo for bruken av musikken. Og når jeg lastet de opp, så var de tilgjengelige, og nå har de blitt utilgjengelige. Jeg har satt i gang en sånn filtreringsprosess på YouTube, som gjør at i løpet av 24 timer fra nå av, så vil flere av videoene til Kirkomatic, og sannsynligvis også den 2 timer lange samtalen deres, bli tilgjengelige til å kunne ses, men da med en del partier som ikke har lyd. Men det er ikke der de snakker, det er jo der de har fulgt ut tiden med musikk. Og det blir stadig verre på YouTube. Og ja, Google skrev jo det at de ville begynne å ta betalt for lagring. De har ikke spesifikt sagt at det gjaldt YouTube. De skrev at det gjaldt alle disse tjenester. Og YouTube er jo en av disse tjenester, men jeg har ikke hørt at noen av disse her tech-kanalen har trykt på noe alarmknapp, så kanskje det ikke gjelder YouTube, men får noe håp av det da. For ellers så vil jo nesten alt jeg har lagt av videoer, som er lange da, bli slettet, for dette var jo de store videoene, og i høy oppløsning først og fremst, som ville bli slettet. Hvis du ikke betalte en veldig, veldig høy pris, synes jeg. Men jeg satser på at det ikke skjer. Når det gjelder videoblogger i fremtiden, jeg har jo lyst til å lage videoblogger i fremtiden. Jeg kommer til å lage en allerede i dag. En som blir lastet opp til en kanal som heter Spania-bloggen. Spania-bloggen, det er ganske lett å søke etter. Du finner meg en gang. Du ser jo på profilbildet at det er meg. Det er fortsettelsen på den kjøreturen før det klippet fra Austin, så dere nettopp så. Vi ville jo kjøre en tur, men det gikk ikke helt etter planen.
Så videoen ble ikke helt etter planen. Jeg vet ikke helt om den er noe særlig bra en gang. Den er vel strengt at ikke det, men... Dere får jo sett litt av hvordan det ser ut rundt her, og hører meg og Endre diskutere regler for hvor langt vi egentlig har lov å... Ja, plutselig ble jeg usikker på om det egentlig var lov å kjøre ut fra Merida. Om det fremdeles var den her... ikke port for mye direkte, men det er ikke lov å kjøre ut av byen bortsett fra det. Ja, men jeg tror ikke vi bryter reglene det, men det får dere høre mer om, dere som da ser... Den Spania-bloggen som blir lastet opp litt senere i dag. Fordi at på grunn av at disse kaffebloggene her er så voldsomt lange, så sprenger de jo nesten hele kapasiteten på telefonen min, så jeg må jo først både bli ferdig med å redigere den. Det er jeg selvfølgelig ikke når jeg sitter og snakker til telefonen. Jeg må rendre den etterpå, og så må jeg laste den opp. Og når jeg laster den opp, så må jeg vente og kontrollere og se at alt har gått bra med opplastingen. Da kan jeg slette den, og da kan jeg begynne å lage neste blogg. Så det å begynne å lage kortere blogger, blir jo anbefalt to ting. Hovedregel, aldri over 5 minutter. Hovedregel nummer 2, hvis du ikke klarer regel nummer 1, stopp i alle fall på 15 minutter. Og det er jo lenge siden noen blogger har vært så korte. Jeg kommer til å lage radio- og tv-historiske blogger. De blir vel lastet opp til den kanalen her, kanskje. Jeg vet ikke. I alle fall til en som heter Norsk Radio- og TV-historie. Hvor jeg også kommer til å laste opp restaurerte versjoner av disse gamle, litt low-quality-filmerne. Altså prøve å gjøre de så gode som mulig. Jeg kan ikke garantere at det blir perfekt. Det blir det jo ikke. Men det blir i hvert fall sånn at det blir litt mer behagelig å se på de. Men jeg har jo registrert at interessen for den slags er jo relativt liten. Men jeg kommer i hvert fall til å gjøre det allikevel da. Jeg har allerede for så vidt gjort det med noen videoer da. Så det er allerede noe å se på den kanalen. Og der kommer jeg sikkert til å legge ut en del blogger om radio- og tv-historie. Jeg har lyst til å lage det. Spania-bloggen kommer jeg til å lage så ofte det er et eller annet å lage det om. Men så lenge at alt stort sett er stengt, så er det jo veldig lite å blogge om. Og værbloggen, den kommer jo til å bli lagt hver dag. I dag så blir han lagt litt sent, fordi at... Jeg må jo først bli ferdig med dette. Men ellers vil vel egentlig, sånn som for flere år siden, værbloggen være klar så tidlig på dagen at du vet hva været blir den dagen, og ikke egentlig at det blir nærmest en sånn historiske værblogg om hvordan været har vært. For det siste så har den jo kommet så sent at det, helst det blir det i dag også. Akkurat nå skiner solen, men det er varslet dårlig vær. Nei, jeg tror ikke noen av dere forstår hvor tragisk denne dagen føles for meg å endre minnet om den for 24 år siden. Det er ikke sånn som du klarer å glemme, altså det er et så grovt overtramp av politikerne, at jeg etter det mistet en hver sans for politikere. Og det var jo mye det de første kaffebloggene dreide seg om. Det var jo egentlig en kort gjennomgang av det de hadde uttalt i Politisk kvarter. Det var jo kaffeblogger på mellom 5 og 10 minutter, lastet opp så tidlig at de fleste kunne se han til morgenkaffen. Konseptet har gått fullstendig ut på holdbarheten. Jeg kommer ikke til å slutte å lage blogger, og jeg kommer til og med på den kanalen du ser på nå, til å lage en liten informasjonstrailer, om jeg skal kalle det for det, med bilder av logoen til de forskjellige kanalene, etter hvert som jeg finner ut hva jeg kommer til å gjøre.
Det blir vel et par dager til. Kanskje litt lengre også. Men det kommer i hvert fall på denne kanalen. Men allerede nå i kveld så vil du altså kunne se en rykende ferske Spania-blogg på, eller videoblogg på Spania-bloggen. Spania-bloggen, den er lett å finne. Så skal jeg komme tilbake og informere om de andre. Jeg må bare nesten slutte med en av de viktigste videoene vi har. Dere som har fulgt kaffebloggen svært lenge, har sett den, til og med mange ganger. Eneste som ikke skruer av noe av de faste seeren er vel Ove. Han avslutter alle sine streamer på livestream med denne videoen som kommer nå. Og gjett om jeg er takknemlig for de studentene som har lagt den. Ja, det står jo i slutteksten med hvem som har lagt den. Så tusen takk for den videoen. Takk til alle som har fulgt kaffebloggen. Det har vært ikke alltid en fornøyelse. Det har vært mye fornøyelig med det. Men det har rett og slett blitt litt surt nå. Så jeg ser ikke noe av muligheten å rett og slett bare avslutte. For jeg har forsøkt å komme til forsoning, men det har jeg vist veldig liten interesse for det. Så takk for disse årene, men som sagt, det kommer til å komme forskjellige typer blogger med forskjellige typer tema, og ikke en sånn sop ihop blogg av alt slags og ingenting, så kaffebloggen har vært. Og jeg har for øvrig personlig ikke likt kaffebloggen på svært lenge, for det at, ja, det har ikke vært noe å bli i godt humør av, for å si det sånn. Og jeg vil jo helst se ting jeg blir i godt humør av. Nei, takk til alle som har sett på. Nå kommer luften her for alle. Hold dere koronafri, og så kan dere se blogger jeg lager i fremtiden. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres da. Hvis vi ikke får konsesjonen vår ganske fort nå, så er det jo ikke noe annet å gjøre enn å begynne med piratvirksomhet igjen. Et godt sted ligger høyt og har utsikt til mange potensielle seere. Vi står over for en mobil sender. Da har vi jo et lite problem da. Og da kan det bli aktuelt, vil jeg tippe på, i ekstreme tilfeller, og tilkalle forsterkninger. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Like så viktig som plasseringen, høyde er det vel egentlig også. Ja, det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det ideelle senestedet, det har mange flyktleier og ligger høyt og fint. Det jeg tenkte vi skulle kjøre nå, det har ikke det, så det er sikkert ikke redusert.
Altså, jeg går jo i fengsel for mine meninger om nødvendig, da. Jeg gjør det. Jeg er villig til å benytte meg av piratsendinger som jeg gjorde for 18 år siden. Politiet i Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på Sola Lufthavn. Det er grunnlovens paragraf 100 som helt tydelig slår fast at det skal være ytringsfrihet i Norge. Og det er ikke mulig for meg å få ytre meg noen plass. Rett nok så får jeg lov til å si dette inn i dette kameraet her. Men det er også første gang jeg får lov til å snakke til et kamera på over 2 år faktisk. Det er jo selvfølgelig umulig for hver mann har sin egen TV-kanal, for at du skal jo fylle den sendetiden med programmer da. Og derfor oppretter vi ETV. Alle som kom til ETV med programmer, de fikk disse programmene sendte. Omtrent etter modell fra amerikansk Access TV. God ettermiddag, her er lørdagen 900 beltevognen. Ja, vi. Vi pleier å si det sånn. Velkommen til en velfortjent hvil, ETV. Da er det veldig greit for folk som gjerne bare lager et program i uken, eller kanskje de har laget et program i året, å kunne gå en plass og få sendt det programmet, uten selv å måtte søke konsesjon. Evangeliesenteret tror jeg sevner i TV veldig mye. De har gitt skriftlig uttalelse for at man faktisk skal redde en del liv gjennom våre sendinger. Det er jo disse programmer vi har sendt da, men uten ETV så hadde de aldri blitt sendt. Og folk som da har tenkt å begå selvmord, har da ved 2 anledninger, sier de, ombestemt seg etter å ha sett programmene på ETV. En tilflukt for den utslåtte evangeliesenteret. Vi har mottatt en veldig respons på det. Folk som har sitt program fra Evangeliesenter TV, og folk som er i nød, har rusproblem, trenger hjelp, som ikke har kjent til oss faktisk, men de har blitt kjent med oss gjennom ETV. Og da er vi jo veldig takknemlige hvis vi kan få sende dette gratis, sånn at vi når folk som er i nød. Det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo ikke å være på TV for vår egen skyld, for oss å si det sånn. Her inne, her har det skjedd mye galskap, kan vi få. Her har vi hatt et helt band, hele ingenting hadde vi her. Med, ja, hele bandet med instrumenter, og vi gjorde en 3-kamera-produksjon, så det var 3 kameramann i dette lille lokalet her. Det er en belastning at min seriøsitet skal bli redusert på grunn av at jeg sender programmer som andre har lagt. På grunn av at jeg velger å sende programmer, for det er om vi velger en annen kvalitetsstandard enn det NRK gjør. Vi kan lage gode ting hvis vi først vil, men det vil helst stort sett være at vi ikke vil lage sånne dynamiske 3-sekunders klipp. Vi vil ha litt lange klipp, vi vil at folk skal få lov å snakke ut. Vi vil ikke klippe sånn sannheten, vi vil at folk skal få snakke til punktum og få utdypet sannheten. Og da blir det gjerne litt langt, men det er bedre det enn at du sitter med 30 sekunder med løgn. Vi søkte jo konsesjon umiddelbart etter at vi ble fratatt den gamle. Og vi har purret noen ganger, sist gang for over 1 år siden. Jeg har ringt en del ganger, og da kommer aldri noe svar fra Statens medieforvaltning. Så de trenerer saken og nekter å besvare telefonen. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være 1 lokal-TV i hver region. Og da søkte TV Vest, som hadde gått konkurs tidligere, i motsetning til ETV, som hadde en relativt sunn økonomi. Det er da selve senderen, som nå tilkobler
et vanlig og billig superværskamera. Det er for at den totale verdien skal være veldig begrenset hvis noe udemokratisk skulle skje. Hvis plutselig TV Vest begynte å stille seg åpen til å motta innslag fra absolutt alle, at til og med jeg kunne komme med der med en tape og få den sendt, så tror jeg nok at interessen min for å drive og kjempe mot monopolene ville være veldig redusert. Så mye gammel teip å gå gjennom og sortere og katalogisere at det er helt utrolig. Pluss at vi produserer jo en del innslag fremdeles. Først og fremst for amerikansk TV. Det meste vi produserer nå blir bare vist i statene. En av de som har fått eksportert litt, og det er jo Flamme og Lundqvist. Den er da, dette er fra Aftenbladet, og det er VG. Og Rubens Avis, det er jo suksess i USA. Millioner har sett Flammehunden Kid. Så igjen skal det bare slå på. Slå på strømmen på videospilleren. Og slå på strømmen på senderen. Så kan vi starte et program som han vil stille inn etter. Det var NRK, eller det var TV 2. Det var TV Norge, og der er TV. Ja, det kribler jo alltid litt i magen. Det medfører jo alltid en viss risiko å sende pirat TV. Så det er klart, TV har jo alltid en viss nervøsitet for at noen skal komme og kjøre opp veien her, da. Nei, ytringsfrihet er for viktig til at vi ikke skal ta sjansen. Og jeg synes jo at offeret er ikke så stort, da. Og det er litt slit, altså. Det er klart det er en belastning, men sånn i forhold til utbytte, så er ikke offeret for stort. Straffen er ikke streng, men bøten er høye. Så er det rundt. Men så er det jo dette her med at vi skal følge våre lands lover. Men så vet jeg fra Bibelen at det hendte at disiplene også brøt loven. Og når fariserene skulle ta dem, så forsvarte Jesus dem. Så Jeg går ut ifra at hvis jeg skulle bli fengslet, at Amnesty International har tenkt å engasjere seg i den saken, så jeg regner ikke med at de da sitter inne i fengsel så veldig lenge. Men tar gjerne sjansen.
There's nothing you can say to make me change my mind. Goodbye. If you don't have any art, you're pretty much lost.